Her har jeg satt opp en tekstoppgave som kan løses som en ligning. Og det som om å gjøre nå å hente ut informasjonen som kan hjelpe meg til å løse den. Først, hva skal jeg finne ut? Jo, hva kostet en pakke tyggis? Hvordan kan jeg finne det? Jo, jeg har en totalpris. Og så har jeg 10 kroner, som en sjokolade. Og så har jeg da 5 pakker tyggis. Og da kan jeg tenke meg at jeg skal ta for eksempel 10, og gjerne tenke at det kroner. Og så skal jeg plusse det på, kan jeg sette rødt under 10 her. Så skal jeg plusse det på 5 pakker med tyggis. Men nå vet jeg ikke hva tyggisen koster. Jeg kan sette blått under her for at det skal være tyggis. Men det 5 ganger en pris som jeg ikke vet. Til sammen så skal dette her bli. Skal jeg bare få en annen farge her. 45. Grunnen til at jeg kan sette det opp sånn at jeg skal finne ut hva en pakke kostet, en pakke med tyggis. Jeg har en sluttsum, 45. Og jeg har også 10 kroner, som var én ting. Det vil si at jeg kan sette opp 10. Jeg kunne ha satt opp 10 ganger 1, men det ville jo ikke gjøre noen forandring, så jeg setter opp 10. Og så har jeg også da 5 pakker tyggis, men tyggisen, det det jeg skal finne ut, det 5 stykk av en eller annen pris. Så kan jeg forsøke å begynne å regne. Det første jeg vil gjøre å prøve å få denne x-en til å stå alene. Men her har jeg ganger, og jeg har pluss, og da må jeg velge bort en ting som jeg kan gjøre. Og veldig ofte så lønner det seg å ta bort det som har med pluss eller minus å gjøre med en gang. Og da prøver jeg det først. Jeg har 10, og så skal jeg trekke fra 10. Og så kan jeg skrive opp det andre sånn som det var. Her ser jeg at jeg har trukket fra 10 her. Da må jeg også gjøre det på den andre siden. Det var ikke meningen å ha en annen farge der. Skal vi se. Minus 10. Og på venstre side nå, så kan jeg fjerne 10 og minus 10, for 10 minus 10 0. Da sitter jeg igjen med 5 ganger x. Dette det samme som 45 minus 10, og det blir da 35. For å få x alene nå, så ser jeg at jeg har 5 ganger. Da kan jeg ta det samme tallet som jeg har her, og gjøre motsatt regneoperasjon. Motsatte av ganger 5, det samme tallet 5. Det vil si jeg setter en brøkstrekk, som betyr dele, og så deler jeg på det samme tallet. Det jeg gjør på venstre side, må jeg også gjøre på høyre side. Jeg kan nå tenke at femmerne blir borte. Jeg sitter igjen med bare x. Mens 35 delt på 5, det blir 7. Dette jo bare delsvaret, for nå har jeg funnet frem til at x lik 7. For å få dette her helt riktig, så skriver vi da en pakke tyggis kostet 7 kroner. Og så setter vi strek under.
Her kan jeg også gjøre en kontroll. Jeg kan tenke at jeg har 10 kroner pluss 5 ganger 7 kroner. Og da har jeg 10 kroner pluss 35 kroner. Og det skal da bli 45 kroner. Så da har jeg gjort en kontroll på slutten for å sjekke at det jeg har på venstre siden stemmer overens med det jeg har på høyre siden.